Hvordan Tegner, vår søte tegnekanal. Ta opp jenten og papiret, la oss tegne en søt dukke. Akkurat slik vi liker det, super kawaii, med lyse øyne som tiltrekker seg. Vakkert hår, skinnende smil, hver detalj som får oss til å elske. Tegn, tegn, kawaii, kawaii, så kult det blir. En liten kawaii-dukke for oss å elske. Med spesielle detaljer, charmerende og stilig. Jenter som tegner sammen på kanalen, dette er så fantastisk. Legg igjen kommentar din da. La oss gjøre kinnene rosenrøde og luftige, med et pent ansikt og highlights i håret. Fargerikt antrekk, supersøtt. Den lille dukken vår vil være søt. Krøllete hår, rett eller sidelengs, blond, rød, svart, brun, rosa eller farge. Til blond, rød, brunette, svart farget. Du velger. Tegn, tegn, kawaii, kawaii, så kult det blir. En liten kawaii-dukke for oss å elske. Med spesielle detaljer, charmerende og stilig. Jenter som tegner sammen på kanalen, dette er så fantastisk. Legg igjen kommentar din da. Tegn, tegn, kawaii, kawaii, så kult det blir. En liten kawaii-dukke for oss å elske. Med spesielle detaljer, charmerende og stilig. Jenter som tegner sammen på kanalen, dette er så fantastisk. Legg igjen kommentar din da. Det er mange søte dukker da. Ta opp jenten og papiret, la oss tegne en søt dukke. Akkurat slik vi liker det, super kawaii, med lyse øyne som tiltrekker seg. Vakkert hår, skinnende smil, hver detalj som får oss til å elske. Tegn, tegn, kawaii, kawaii, så kult det blir. En liten kawaii-dukke for oss å elske. Med spesielle detaljer, charmerende og stilig. Jenter som tegner sammen på kanalen, dette er så fantastisk. Legg igjen kommentar din da. La oss gjøre kinnene rosenrøde og luftige, med et pent ansikt og highlights i håret. Fargerikt antrekk, supersøtt. Den lille dukken vår vil være søt. Krøllete hår, rett eller sidelengs, blond, rød, svart, brun, rosa eller farge. Til blond, rød, brunette, svart farget. Du velger. Tegn, tegn, kawaii, kawaii, så kult det blir. En liten kawaii-dukke for oss å elske. Med spesielle detaljer, charmerende og stilig. Jenter som tegner sammen på kanalen, dette er så fantastisk. Legg igjen kommentar din da. Tegn, tegn, kawaii, kawaii, så kult det blir. En liten kawaii-dukke for oss å elske. Med spesielle detaljer, charmerende og stilig. Jenter som tegner sammen på kanalen, dette er så fantastisk. Legg igjen kommentar din da. Det er mange søte dukker da. Ta opp jenten og papiret, la oss tegne en søt dukke. Akkurat slik vi liker det, super kawaii, med lyse øyne som tiltrekker seg. Vakkert hår, skinnende smil, hver detalj som får oss til å elske. Tegn, tegn, kawaii, kawaii, så kult det blir. En liten kawaii-dukke for oss å elske. Med spesielle detaljer, charmerende og stilig. Jenter som tegner sammen på kanalen, dette er så fantastisk. Legg igjen kommentar din da. La oss gjøre kinnene rosenrøde og luftige, med et pent ansikt og highlights i håret. Fargerikt antrekk, supersøtt. Den lille dukken vår vil være søt. Krøllete hår, rett eller sidelengs, blond, rød, svart, brun, rosa eller farge. Til blond, rød, brunette, svart farget. Du velger. Tegn, tegn, kawaii, kawaii, så kult det blir. En liten kawaii-dukke for oss å elske. Med spesielle detaljer, charmerende og stilig. Jenter som tegner sammen på kanalen, dette er så fantastisk. Legg igjen kommentar din da. Tegn, tegn, kawaii, kawaii, så kult det blir. En liten kawaii-dukke for oss å elske. Med spesielle detaljer, charmerende og stilig.
La oss tegne en søt dukke, akkurat slik vi liker det, super kawaii. Med lyse øyne som tiltrekker seg, vakkert hår, skinnende smil, hver detalj som får oss til å elske. Tegn, tegn, kawaii, kawaii, så kult det blir. En liten kawaii-dukke for oss å elske, med spesielle detaljer, charmerende og stilig. Jenter som tegner sammen på kanalen, dette er så fantastisk. Legg igjen kommentar din da. La oss gjøre kinnene rosenrøde og luftige, med et pent ansikt og highlights i håret. Fargerikt antrekk, supersøtt, den lille dukken vår vil være søt. Krøllete hår, rett eller sidelengs, blond, rød, svart, brun, rosa eller farge. Blond, rød, brunette, svart farget. Du velger. Tegn, tegn, kawaii, kawaii, så kult det blir. En liten kawaii-dukke for oss å elske, med spesielle detaljer, charmerende og stilig. Jenter som tegner sammen på kanalen, dette er så fantastisk. Legg igjen kommentar din da. Tegn, tegn, kawaii, kawaii, så kult det blir. En liten kawaii-dukke for oss å elske, med spesielle detaljer, charmerende og stilig. Jenter som tegner sammen på kanalen, dette er så fantastisk. Legg igjen kommentar din da. Det er mange søte dukker da. Ta opp blanken og papiret, la oss tegne en søt dukke, akkurat slik vi liker det, super kawaii. Med lyse øyne som tiltrekker seg, vakkert hår, skinnende smil, hver detalj som får oss til å elske. Tegn, tegn, kawaii, kawaii, så kult det blir. En liten kawaii-dukke for oss å elske, med spesielle detaljer, charmerende og stilig. Jenter som tegner sammen på kanalen, dette er så fantastisk. Legg igjen kommentar din da. La oss gjøre kinnene rosenrøde og luftige, med et pent ansikt og highlights i håret. Fargerikt antrekk, supersøtt, den lille dukken vår vil være søt. Krøllete hår, rett eller sidelengs, blond, rød, svart, brun, rosa eller farge. Blond, rød, brunette, svart farget.